Nå har vi vind imot oss. Jeg har nesa litt høyere opp, men det vant jeg for. Så da får du bare blåse i... Bare snur du deg. Nå er det veldig sånn at farten går veldig mye opp, ikke sant? Nå kommer vi på øversiden av fartbildet. Bare gå på skru opp og øve. Ja, sånn. Da får du den der litt rannet. Nå kan du bare snu båten, for da vil jeg inne under båten. Gjør det han om vi går over den? Ja, men helst ikke på innsida. Nei, på yttersida selvfølgelig. Ja, nei, vi kan gå rett over. Stort sett. Så. Det er bare sånn at jeg får belønnet mest mulig akkurat der. Når vi har muligheten til det. Du får si fra når du har markering da. Kanskje den du så i vann i sted, da. Er du sikker på det? Ja.
Jeg har den jo ikke I lomma nå. Det noe rart han skulle hoppe ut. Det noe oransje. Bare så rygg båten, bare stopp litt rann, så vi får... Skal jeg hjelpe deg? Det jeg venter på nå, det bare at du skal halse, skjønner du. Nå jeg så opptatt av dem skal. Ja. Denne. Det tar vi heller neste gang, da bare kjører du fort inn, ja. Ja. Ja, de...